whips need 16 stitches, huh? Here come intrusion, you bitches can't see me like I'm living in illusion. I hop up on your face and do my motherfucking to get till I knock the meat out like I'm motherfucking too. Showtime! Thank you.
Jonas. Jeg skal spille den låta som jeg lagde på Ungdomsuka Frukt. Så ja, hvis alle bare er kul og... Hvis alle bare liker det, så vil det være fint, egentlig. Det er sånn vi liker det. Spiller i hvert fall. Så ja. Hvordan kan du frykte fremtida når du ikke vet hvem du møter, hvor du havner, hva om du blir trist og feit? Du må bråke, du må skrike, du må tørre om du skal ha sjansen til å bli noe større. Du har ingenting å være redd for, så omfavn livet. Det fins ingenting å stå på vent for, så omfavn livet. Sånn så dama i butikken som du har en greie for, og som du skulle ønske at du hadde hils på lenge før. Da hadde sikkert det vært der hun holdt i handa, men nå er det Bodø Stormsjåan hun tar med seg på stranda. Du har ingenting å være redd for, så omfavn livet. Det fins ingenting å stå på vent for, så omfavn livet. Utrolig kult, og det er kurs for ungdom. Så takk for oss. Kos dere videre.